Nye Skoda Superb er vår største nyhet noensinne. Ikke minst for dem i baksetet. Nye Skoda Superb får du fra 308.500. Skoda. Simply clever. Og din lokale Skoda-forhandler er Skånsar Auto Lillehammer, Topp Auto Rambekk Gjøvik, Hamjern Bil Hamar, Tulland Elverum og Taubjørn Bil og Maskin Kongsvinger. Velkommen til å prøvekjøre den nye Skoda Superb.